President, ja, det riktig som forrige taler sier. De små bedriftene står for veldig mye av innovasjonen og nyskapingen i økonomien. Og det kan jo være mye som tyder på at regjeringen har en større kapitalslitasje enn man har innsats for å stimulere til det. Det viser blant annet Verdensbankens Doing Business-rapport, som man har en tendens til å prøve å dra fram, men som viser at vi jo faller på indeksene over konkurransedyktighet. Det er alvorlig. Men SMB eller de små og mellomstore bedriftene står for en uhyre stor andel av både sysselsetting og verdiskaping i Norge. Det er 99% eller mer enn 99% av alle bedrifter. De står for ca. 50% av verdiskapingen, og de sysselsetter ca. 1 million nordmenn. Nå er det jo begge deler av små og mellomstore bedrifter. Altså de er organisert både som enkeltpersonforetak og som aksjeselskap. Det er særlig for en god del små, så er det uhensiktsmessig å organisere seg som aksjeselskap. Altså det er for dyrt, og man pådrar seg ganske høye kostnader, og den enkelte velger da heller å ta risikoen gjennom enkeltpersonforetak. Og så har vi landbruket, som er nok så spesielt, gjennom at de i konsesjonslov er pålagt å velge enkeltpersonforetak som selskapsform. Det er mye i statistikken som tilsier at man skal være litt bekymret over enkeltpersonforetakenes stilling. Og den store veksten i NUFfer er en av dem. Det er en vekst som man ikke har sett tilsvarende i Sverige blant annet. Derfor er jo en av grunnene til at Høyre har foreslått investeringsfond, for der har man en tilsvarende ordning. Men jeg merker meg i flertallsinnstillingen at man argumenterer veldig sterkt rundt dette her med at det er en oppfatning av at aksjonærer har en gunstigere skattebehandling enn enkeltpersonforetak. Det er mulig at det bare er en oppfatning, og at finansministeren der kan finne støtte i det. Men jeg merker meg også at man sier at det er tungtveiende grunner mot å innføre det, og man sier at det egentlig bare er begrensninger i kapitalmarkedet, for det er skattekreditter vi snakker om. Men skattekreditter betyr faktisk noe for de fleste. Det har noe med egenkapital og det å komme til en bank å gjøre, og det har også noe med realisering av eksisterende kapital i bedriften. Hvis man blir underlagt gevinstbeskatning før man reinvesterer blant annet, så svekker det åpenbart bedriften. Så når Senterpartiet i 2004 faktisk selv foreslo å innføre et investeringsfond, à la det vi nå har foreslått, så må det jo falle Senterpartiet uhyre tungt for brystet at man kan bruke så klare ord når man avviser det forslaget som Høyre her har fremmet. Det skal bli litt interessant å høre hvordan man skal gli ut av det. For det er jo også, som saksordfører fra FrP sa, det er en bred støtte for dette her ute blant høringsinstansene. Og det sies også i Soria Moria II at man skal evaluere de skattemessige rammevilkårene for enkeltpersonforetak sammenlignet med AS. Så det ser jeg frem til å høre en forklaring på. Så litt til Dokument 8:85. Vi støtter helhjertet en gjennomgang av betingelsene for enkeltpersonforetak. Men jeg synes den gjennomgangen finansministeren hadde av lønn var spesielt interessant. For det er jo riktig at arbeidsgiveravgiften er en del av lønn. Men det er kanskje der vi også finner mye av grunnen til at det er en oppfatning av at enkeltpersonforetak har så mye mer ugunstig skattebetraktning. De aller fleste regner ikke arbeidsgiveravgift som en del av lønn. Det å få synliggjort at arbeidsgiveravgift faktisk er en godtgjørelse, tror jeg ville bli meget interessant, både fordi man ville få en offentlig, eller rettet oppmerksomheten offentlig rundt det faktiske lønnsnivået i Norge, og man ville få en reell debatt rundt det faktiske skattenivå, hvis man synliggjorde det. Derfor har vi altså fremsatt forslag om at man skal komme tilbake i statsbudsjettet med en diskusjon om hvordan dette her kan synliggjøres på lønnsoppgaven til folk. Takk.